Hei sånn, Hugo heter jeg. Nina. Hyggelig. Hei Nina, vi har jo... Hallo. Vi skal gå gjennom solooppgaven. Ja. There's something up with your boyfriend. Ja, kan vi ta den en gang til? Og så bare sett den første tonen. Har jeg lov til å se på teksten og sånn mens vi gjør det? Er det noen steder som er litt usikre? Det er det verset, det der andre verset. Prøv å bruke den så lite som mulig. Ja. He's asking us to my body. You didn't know it was there even on another way. Noen ganger blir det, lukker du på en måte litt munnen, så tydelig diksjon, og da så får du litt hjelp på topptonen. Jeg har lyst til å vise dommeren at jeg fortjener en plass i topp 15. Og kanskje topp 10. Man vet jo aldri. Men jeg tror hvis jeg klarer å fremføre låta sånn som jeg tenker at jeg får det til, så tror jeg at jeg kanskje de vil sende meg videre. Heisan, se den fine kjolen. Hallo. Ja, hva skal du synge for noe, Nina? Jeg skal synge Come Get Your Boyfriend av Ylva. Jaha. Er det en grunn for at du har valgt akkurat den låta? Jeg synes den er veldig kul og har litt sånn attitude. Og... Ja? Ja? Cool. Vi gleder oss. Så bra. Når du er klar, så kjør på. Mm-hmm. There's something up with your boyfriend. He's showing up on my doorstep. Swear that I know they've been trying. Why would you think I'd invite him? You're probably taking this right, yeah. Keep your eyes on him at night. Careful turning off the lights. Oh, oh. Lock him up, lay him down. Make sure he ain't coming round. No more, no more. So come and get your boyfriend. You should tell him that you're more than just friends. Come get your boyfriend. Get your boyfriend, kiss I don't want him, yeah. Også den brå stoppet. Det var modig av deg at du valgte denne låta her. Fordi jeg forstår nå hvorfor du ville ha en låt med litt mer attitude. Mm. Ah, tusen takk. Veldig, veldig fin R&B-stemme. Takk. Ja, det gikk veldig bra. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.